Hei, mitt navn Anders Torvild Bjorvann. Jeg snart 43 år. Jeg gift og har to tenåringsdøttere. I oppveksten min så lurte jeg veldig på hva jeg skulle bli når jeg ble stor. Hva skulle jeg utdanne meg til? Hvilke talenter og evner hadde jeg? Og hva skulle jeg... Hvorfor fantes jeg? Hvorfor var jeg til? Hva var min mening? Hva skulle jeg fylle livet mitt med? Lenge så veide jeg veldig, skulle man gå inn i det jeg opplevde som fulltidskristen tjeneste og gå inn og bli misjonær eller pastor eller prest, for jeg var veldig aktiv i barne- og ungdomsarbeid i menigheten hjemme. Eller skulle jeg drive med det jeg drev med på gutterommet hjemme som var datamaskiner? Og det var ikke helt lett å se hvordan de to skulle balanseres mot hverandre eller hva som skulle velges. Var det edlere å bli prest eller pastor eller misjonær og gå inn i det som da ble kalt kristen tjeneste, fulltidskristen tjeneste? Eller skulle jeg gjøre det jeg hadde lyst til og der jeg opplevde at jeg hadde evner? Og i så fall, hvordan kunne det kobles mot at Gud hadde skapt meg med de evnene og med de lengslene og med at jeg lyktes og så at jeg kunne få til noe i samfunnet med det? Jeg har brukt mye tid til å tenke på dette. Hva betyr det at vi alle har et kall til å bygge samfunnet, til å bygge gode samfunn hvor Gud æres og mennesker hedres, hvor vi er kalt til en hellig hverdag for å bygge det samfunnet hvor alle lever, og vi får lov til å tro på Gud, men hvor kallet til å tro på Gud er noe enda større. Det er kallet også til å tjene vår neste, og bygge for Guds rike. For å besvare dette så har jeg skrevet en bok som heter «Bygge Guds rike og være kristen på arbeidsplassen», som er gitt ut på Luther Forlag. Og jeg har vært så heldig å få lov til å komme hit til preik.tv for å lage en liten serie om disse temaene. Så jeg oppfordrer deg til å gå på preik.tv og se disse videoene. Inviter andre til å se på disse videoene. Del dem ut på Facebook-sidene dine. Se de i ungdomssamlingene på skolen. Se de på bibelgruppene. Se de på bedehuset og i menigheten din. Diskuter dem. Gjør deg opp dine meninger. Men engasjer deg i dette, for ingenting er viktigere enn hva du fyller de 6 dagene i uka med, hvor du ikke er på gudstjeneste med. Du er kalt til Gud for hele livet ditt. Og hvis du trenger påfyll, hvis du trenger retning til å finne ut hvordan kan det se ut for deg, litt ryddehjelp, for å forstå at vi alle er kalt til kristen fulltidstjeneste, så anbefaler vi deg å se denne serien og kjøpe boka. Gå på preik.tv. Vi prekes.